På masterprogrammet utdanningsledelse ved Universitetet i Oslo møter du et av de største fagmiljøene på feltet. Ifølge våre evalueringer så forteller studentene at de fikk tett oppfølging og veiledning gjennom hele utdanningsløpet. Programmet passer for deg som har høye ambisjoner for elevene og kollegaene dine, og som ønsker nye karrieremuligheter i utdanningsfeltet. Utdanningen tar utgangspunkt i din praksis, og du får innsikt i temaer som juss, styring og ledelse. Du får også muligheten til å reflektere kritisk over utdanningsfeltet. Du kan jobbe ved siden av studiene, og vi støtter deg hele veien.